Tusen takk, kjære Silje. God formiddag, alle sammen. Jeg har litt motlys, men jeg ser en vakker forsamling her i dag. Det er fantastisk å få lov til å være her og kunne si noen ord på vegne av Bergen Næringsråd og våre medlemsbedrifter. Silje nevnte at jeg kom fra Lesja. Jeg er østlending, ganske stolt å være østlending, men jeg har bodd i Bergen i mange år. Ikke mistet dialekta, jeg skal holde på den. Men det er få ting som gjør meg så stolt som når jeg ser engasjementet som bergensere hele tiden klarer å engasjere eller få opp i dagen. Det å snakke om her er jo noe som virkelig forandrer Bergen. Det huset her i Bergen har gjort de siste årene. Og det forandrer samfunnet, men det viktigste er at det forandrer enkeltpersoner. For 4 år siden så satt jeg i et møte sammen med blant annet Marianne og 2-3 andre her i salen. 4 år siden, da begynte jeg i Bergen Næringsråd. Min sjef da, Marit, er nå ordfører. Min nåværende sjef, Monica, har vært i regjeringsapparatet lenge. Alle har et sterkt engasjement for det vi snakker om her i dag. Marit kunne ikke bli med på det møtet, så jeg fikk bli med. Litt fersk, litt usikker. I det møtet så var det flere aktører fra blant annet næringslivet, fra reiseliv og så videre i Bergen, og det var litt sånn skepsis i møtet. Hva er det her for noe? Litt usikkerhet. Hva er det egentlig vi er i ferd med å dra i gang her med huset? 4 år siden, det har gått fort, for nå ser vi resultatene her. Det som ble snakket om i det møtet, det skjer virkelig nå. Og et bilde på det seres jo bak med her. Det er jo fra fjorårets Alle kan gjøre litt-konferanse, som ble arrangert i Næringslivets høyborg her i Bergen, Grand. Alle trenger litt oppussing iblant, både som enkeltpersoner og bygg, og nå er det Grand som skal pusses opp, men jeg håper at vi er tilbake her, for her er det sterk symbolikk i det samarbeidet som vi faktisk klarer å få til på tvers av mange ulike aktører her i Bergen. Så på vegne av Bergen Næringsråd og våre 1500 medlemsbedrifter så er det viktig å signalisere at alle faktisk kan gjøre litt. Den enkelte arbeidsgiver, den enkelte bedrift, enkelte kollega har en rolle. Dette er ikke kun veldedighet, der Marianne blant annet var inne på. Det er ikke kun et snilt prosjekt ved siden av den ordinære driften i en organisasjon. Det er rett og slett en smart investering for bedriften, for samfunnet og for den enkelte personen. Jeg er glad for at vi har med representanter fra andre land her i dag, ikke bare Østlandet, men også andre land. For her er det faktisk ting som Bergen kan reise ut i verden med, tankesett som kan bli med og forandre verden til et bedre sted. Morten nevnte veldig godt det med å ta vare på hverandre, se hverandre, hvor viktig det er i hverdagen for alle. Det betyr noe for alle. De vi snakker om her nå er jo de som virkelig trenger det, og som ikke har blitt sett gjennom en mislykket ruspolitikk gjennom mange år i Norge. Bergen Næringsråd arrangerer ca. 250 møter og konferanser gjennom et år. Dette er jo en av de. Og mange av de er hjertevarme. Vi hadde på mandag et arrangement sammen med NAV og Arbeidstilsynet med fokus på verdensdagen for psykisk helse, som ble markert da. På den konferansen fikk oss høre det at Norge de neste 5 årene mangler 39 000 arbeidere, og det er kun innenfor helse og industri. 39 000 arbeidere mangler oss. Vi mangler, oss har ikke for lite penger, oss har rett og slett for lite arbeidskraft. Vi trenger alle i arbeidslivet for at vi skal klare utfordringene fremover. Og for å få til det, så må vi starte på grasrota. Og Marit sa det også helt i starten her, vi må berømme huset i Bergen, det initiativet som kom derfra. Det er så viktig. Det er noen få år siden. Se hvor vi er i dag. Norge, vi kan være stolte av at vi er det vi kaller et tillitssamfunn, altså at vi stoler på hverandre. Vi er ganske lav terskel for å kontakte hverandre og snakke med hverandre. Og så er det en del grupper som har ramlet litt utenfor når vi snakker om det store tillitssamfunnet. Det er en stor gruppe som ikke føler tillit, eller kanskje heller ikke føler tillit til samfunnet. Og da er huset i Sverresgata her i Bergen et levende eksempel midt i vår egen by, på hva som faktisk kan skje når mennesker, organisasjoner, næringsliv, samfunn samarbeider på tvers av de ulike områdene i samfunnet. Dette er virkelig tillitsbygging på grasrotnivå,
som styrker tilliten mellom mennesker, som ofte har minst ta det, både til seg selv, og ofte med god grunn til samfunnet som rundt dem. Og så tenker vi ofte at Norge som land at oss har klart oss så godt på grunn av ressursene i havet. Og det har vi jo. Vi har jo noen fantastiske naturgitte ressurser i Norge. Det et viktig element, men vi må ikke glemme at 2/3 av Norge sin nasjonalformue, det faktisk humankapitalen. Det vil si oss mennesker, kunnskapene som sitter i hodene våre, erfaringene våre, og det fellesskapet som vi Vi har nå, som jeg nevnte i stad, et kompetansegap der vi mangler arbeidstakere. Hele landet trenger flere kloke hoder, flere varme hender. Vi har ikke råd til å miste en eneste ressurs. Så her ligger det en gullskatt i å gå fra rusomsorg og til ressurs. At vi får flyttet folkene over til å bli ressurser for hele samfunnet. Det tjener alle på. For når en arbeidsgiver åpner dørene til personer som har vært gjennom tøffe livsutfordringer, da åpner de også for helt nye erfaringer, og for mer enn bare arbeidskraft. Du får økt mangfold. Økt mangfold et dokumentert konkurransefortrinn i næringslivet. For alt tyder på det at bedrifter og organisasjoner som har ulike perspektiver, ulike erfaringer i staben sin, de løser problemene bedre, de skaper bedre arbeidsmiljø, og de blir mer innovative som organisasjon. Samtidig må vi være ærlige om at den overgangen her fra rusomsorg til arbeid ikke skjer til seg selv. Det krever et tett samarbeid mellom det offentlige, ideelle aktører, næringslivet. På mange måter mye av det som har fått det her i Bergen, men altså er jo langt ifra ferdige. For næringslivet kan konkret bidra med praksisplasser, mye trygg trening i arbeidslivet, deltidsjobber som gir mulighet til gradvis mestring, gradvis opptrapping, mentorordninger der erfarne kollegaer kan være støttespillere, og ikke minst ved å legge til rette for møtearenaer som det her, der det kan bygges broer og tillitsbånd på tvers av mennesker og erfaringer. For når vi går fra utenforskap til arbeid, så betyr det for den enkelte å eie sin egen framtid. For organisasjonen betyr det å få ansatte som ønsker å lykkes fordi de har kjempet noen tøffe slag i egne liv, og kjempet også hardt for den plassen og den muligheten de har fått. Og for byen, for Bergen, for samfunnet, regionen, for Norge som nasjon, så betyr det sterkere samfunn, sterkere lokalsamfunn, mindre utenforskap, mindre bruk av ressurser på utenforskapet, og et samfunn som rett og slett henger bedre sammen. Fordi oss behandler flere av de som rundt oss med respekt, verdighet og tillit. Så dette et kinderegg. Det økonomisk gevinst, det sosial gevinst, og det et samfunn som blir sterkere. Vi trenger inn på litt av det politiske her. Det 4 år spennende år fremover, men vi trenger rett og slett støtteordninger som gjør det enklere å ansette folk med hull i CV-en. Vi trenger mindre byråkrati i Nav-prosesser, både for den enkelte og for arbeidsgiveren. Og så må vi bli flinkere til å synliggjøre suksesshistoriene, for de det faktisk en del av. Og det siste gjør jo så egentlig med den konferansen her. Så takk, hjertelig takk til alle som har bidratt til å få det her til. Og helt avslutningen så skal jeg si det at det her, jeg nevnte det i starten, Bergen Næringsråd engasjerer seg i det her, og ønsker å bidra til at andre byer får til et tilsvarende samarbeid, og strekker sånn sett ut en hånd, og hørt litt om elendighetsbeskrivelser av andre deler av landet. Her det også mye kultur og historikk som ligger til bunnen. Men det viktig å få fram budskapet om at næringslivet har alt å vinne på å være en bru fra rusomsorg til ressurs. Det handler om så mye mer enn bedriftsøkonomi. Det handler om å investere i mennesker, i fellesskap og i det å bygge samfunn. For da får oss mer tilbake enn det oss faktisk gir. Du får arbeidskraft, du får fellesskap, du får et samfunn som står sterkere sammen med de utfordringene som vi nå ser rundt oss utenfor Norge. Ingen kan gjøre alt, som flere har sagt her, men alle kan gjøre litt. Og når også næringslivet med, så kan vi sammen få til veldig, veldig mye. Tusen takk, og jeg gleder meg til fortsettelsen av dagen. Takk for meg.